Hei, i dag skal jeg vise riktig bruk av vater. Vateren har libelle, det er bobla i midten her. Den viser om det du måler er i vater. For å kontrollere vateren, så må du legge den ned mot et underlag, og se at den viser det samme på begge sider. Hvis den ikke gjør det, så kan det være noe galt med vateren. Når man skal bruke vateren, så må man passe på at det ikke ligger noe mellom vater og underlag. Libella skal være så nær midten som mulig.